Den er veldig kort, den, den er det. Vignett. Ja. Harald og jeg har konkurrert igjen. Stillingen er 2-2 i det vi nå skal finne ut hvem som er smartest. Fytterakkeren. Og man kan jo spørre seg, Thomas, hvor smart egentlig det er av oss å offentliggjøre IQ-en vår på riksdekkende TV. Det er sant. Det er jo idioti. Det er allerede, egentlig. Møkka folk. Ja, vi syns det var en god idé i utgangspunktet, men nå angrer vi veldig. Grusomt. Vi fikk Mensa Norge til å arrangere en IQ-test for Harald og meg. Ikke mulig, vet du. Og vi vet ikke hvem som vinner. Vi er på Deichmanske bibliotek i Oslo. Og i dag skal vi finne ut hvem av oss to som er smartest. Hei, hei. Her kommer det en smart fyr og en som ikke er så smart. Og vi vet ikke helt hvem som er med nå. Hei, Harald. Varmer man opp til en IQ-test? Jeg kan jo ikke ta på hva han i smartest, for da... Jeg kan jo ikke det. Det er klart du kan det. Nei, jeg kan ikke. Du må det. Ja. Jeg føler at de lurer oss etter henne. Ja, jeg føler også at dette er bare det skjult kamera. Ja, jeg føler det. Jeg skal ta oss og lukke inn øynene. Og så skal dere fortelle oss to hva dere ser. Hvis det her er en indikasjon på hvor smart jeg er, så er jeg skikkelig tjukk i huet akkurat. Er du der, Oliver? Jeg føler meg bare veldig, veldig dumt. Er det helt tomt hos deg også? Jeg føler meg veldig, veldig dumt. Hvis jeg ser hardt, så føler jeg at jeg ser to øyer og så en sånn sur munn. Av en eller annen grunn. Det er helt glidelig for meg å ta på Harald. Det var helt forferdelig. Jeg håper det. Jeg håper av hele mitt hjerte at det ikke kommer til å skje. Da vet jeg hva jeg skal gjøre. Du har altså 135 pluss IQ, og er blant de 2% smarteste i Norge. Ja, den 135 plussen, den skal tilsvare faktisk 1%. 1%, ja. Det er så langt den testen kan måle. Det er han jeg konkurrerer mot egentlig, vet du. Ikke nummis. Starter med klokka der. Sitter du her nå for at jeg ikke skal jukse? Ja. Hvordan har du kommet her da? 4. Du er? 7. Jeg er bare løgn, vet du. Fra seg kulepen, snu svaret ikke opp ned. Rakk du alle? Nei, på langt nær. Fy faen, det var helt krise. Det var, gikk ordentlig, ordentlig, ordentlig dårlig. Angrer jeg på at du dro på fest her, ja. Det er jo like greit å få vite at man er tjukk i huet hvis man er det, i stedet for å leve på en livsløgn og at man er smart. Ja, ikke sant? Mener jeg? Så er vi dumme, så er det jo greit å få det ut, så kan vi bare, da er vi tjukk i huet. Ferdig med det. Mine damer og herrer, her ser dere to nye medlemmer av Mensa. Tror du ikke det, Lukas? På ingen måte. Vi har jo kopp. Ja, det har vi. Ja. Ingen som vet hvorfor jeg har fått den. Nå har jeg skikkelig vondt i magen. Nå har jeg fysisk vondt. Det her er så personlig, liksom. Ja, det er det. Nå skal vi endelig få svaret. Hvem er smartest, Harald eller meg? Og til å hjelpe oss med det, utviklingsansvarlig i Mensa Norge, Håkon Rian Uland. Hei, Håkon! Yes. Velkommen hit. Hvor høy IQ har du? Vi pleier ikke å snakke om IQ-tall. Det finnes mange forskjellige skaler, så vi pleier å snakke om prosent. Og jeg har ca. 1% rundt omkring der. Så du tror at du er blant de, den prosent som har høyest IQ i Norge? Mm. Okay. Det er litt kult, merke. Det har jeg lyst på. Ja. Men hva er det vanlig å ha IQ, da? Jeg kan si at IQ-en er omtrent som et fjell. Du starter sånn, så går du utover. Og på midten så ligger 100. 100? Det betyr at hvis du er like smart i huet som du er i kroppen ellers, så har du 100. Ok. Så nå er vi så... Ja, jeg tror ikke jeg klarer å vente på resultatet lenger. Nei, ikke heller. Da er vi så spente. Ja. Nå vi får resultatet her. Jeg må få si noe først. Jeg synes dere er utrolig tøffe. Altså. Jeg hadde aldri gjort dette selv, og jeg vet ikke noe. Ja. Takk for det. Takk. Ok. Ja, dette her er... Åh, fytte rakker. Det er jo ubehagelig, da. Ok, kom igjen, nummer. Vi tar det her med rak rygg. Er vi tjukke i huet, så er vi det.
Ja. Harald Rønneberg. 104 IQ. Det betyr at du har en IQ i topp 40%. Så jeg ikke topp bunn 60, det jo... Alright. Stemmer. Ok. Jeg må si at disse resultatene her, vi har kjørt det via psykologen vår. Vi har en testpsykolog i Sverige. Ok. Som er også testpsykolog for ansvarlig for testing av hele verden. For Men's International. Så dette er et seriøst resultat. Det er, ok. 104 på. Bare så du vet det. Ja. Skal du høre mer om det? Mm. 104 på. Thomas Numme. Han vinner. 120 gikk ut. Å, der! Åh! Nå må jeg bare si, det der, det applaus fram. Jeg litt sur, men jeg stiller på meg. Jeg var så redd for å bli dummere enn han med sokkelua. Oh. 104 uker holder for å lage sokkelua. Tusen takk for hjelpa. Det var nedtur. Er jeg så dumt? Håkon Rian Uland.